Det var begynnelsen på 70-tallet. Det var ingen forutsetning at det skulle bli et sånt svært industriområde her ute. De som startet det hele, da tok steget ut i det ukjente. Bussjefører, bakere, folk har ikke sett en skiftenøkke før. Kom inn operatører her nede. Og siden har det jo bare vokst. Anlegget ekspanderte veldig, veldig fort. En revolusjon. Et av Norges største industrieventyr. Jeg tror ikke folk er klar over hvor enormt mye Mongstad har til å si for velferden vår. Det vi fikk til her ute, det er vi veldig stolte av. Men snart så står vi med et veiskille. På samme måte som folk omstilte seg før, så må vi også nå være klar for nye utfordringer. Det grønne skiftet handler egentlig bare om en mer miljøvennlig industri. Tiden fremover vil forandre seg. Du må tilpasse deg. Men utfordringer er det jo alltid selvfølgelig, men det skal vi jo. Du blir jo bedre med utfordringer. Vi har grunnlaget i oljeeventyret for et nytt eventyr her på Mongstad. Det grønne skiftet kommer, og vi er klar. Jeg er med. Jeg er med. Vi er klar, og vi er med.